God dag. Hva er det du? Ja. Ja, jeg vil si, hva er det fire enn jeg på? Har du huset bak? Å, ja. Ja da. Nå var jeg på vei feil, ikke sant? Ja, nå var du litt feil. Feil godt. Ja. Ja. Men det er du som er det han såg din, ikke det? Ja, systembarnet mitt. Hei? Systembarnet mitt. Han er Midtbø, Aril. Ja, du har systembarnet, altså Aril. Ja. Oh. Ute av Berga, jeg. Og det er du? Ja. Du forandrer dere så hva det er. Ja. Kan du gå litt lenger bak? Jeg tar et bilde av deg. Jeg er for gammel lys. Neida, men det går så bra. Det er full sol på deg. Jeg er for gammel lys. Det blir mye bedre hvis du går litt bak i sola. Da. Ja, men jeg er for gammel lys. Nei, men det er ikke så... Du er ikke for gammel. Jeg er for gammel lys. Neida. Ja, du måtte ha handlet. Jeg måtte ha handlet og stedet på stedet hele tiden på noen dager. Ja, det er bra. Jeg skal si det helt enkelt. Ja, det er bra. Si det en ting til denne. Vet du, snart jeg om på dag, så vet jeg ikke om å ta bildet til dag. På en måte. Men det er to bildet av meg. Han i Mostad hadde ikke bildet av meg på fria. Så det er et bilde, det er et slekt da. Ja, det er et bilde av melk på meieriet. Ja, det var det er noe i bok også, det? Ja. I den boken, den er mer i boken. Ja, jeg har sett det. Ja, så der kan jeg ha et bilde, det er ikke jeg møtte meg. Ja, det er klart det. Hva vil jeg gjøre, for nå skal vi slutte med det. Men ja. Hva har du fått i stand huset? Ja, det har jeg fått i stand. Er du det? Ja. Har du innrettet selv? Ja. Det var der du sa med at du skulle gjøre mye selv. Ja da. Så det er, jeg har nå bytt der et halvt år nå snart. Så det er fint der fremme, men du må, er ikke fremme gjennom det her, du? Nei, men jeg er monster som har sin tur i sommer. Ja. Jeg skal ha sin tur på Nordane. Ja. Og tur på Sjødane. Ja, det må du ikke gjøre. Ja, for sjokk. Egentlig får ikke styre sine. Ja, du lær. Ja. Men jeg har fått flyttet inn han der, så det går brent i huset. Ja, det er flyttet inn den, men. Det er vel bytt der månedstid eller noe sånt, tenker jeg. Sier du det? Ja. Nei, det går fort å bygge hus i dag. Han skulle ha tatt ordet han i. Han har selv som gjorde det. Ja, det var han selv. Vi hjelpte nå. Vi har flere som hjelpte nå. Ja, jeg forstår. Han har fått selv som opp hus hos han har det nå, da. Ja, nå. Ja, det regner han med. Er det nye tomt? Nei. Det er en samme plass, da. Det er forskjellige. Er det stort hus? Ja, jeg vet ikke det. Ja, det er vel 8 meter bredt, vel? 8 meter? Ja. Ja, det har regnet med det. Tror jeg lurer på om det er vel 130 kvadrat i. Ja. Grunnflater på det. Ja. Så det er et bra hus. Skal man ha noe rom der, vi tror. Ja, det er i halv høy. Det er kjeller, og så er det overetasje, og så er det loft. Ja, det var fornuftig jo. Ja. Det var fornuftig. Så det skal nok være god plass der. Ja, nei, det var fornuftig jo. Hvor går med deg da? Hæ? Hvor går det med deg da? Feile for meg. Ja, alt er skatt i grannet, men alt veldig verdt. Nei. Men det er knedet som skjønner, og det er litt klapper ut. Knedet? Ja. Og det er ikke høyre. Nå står det kjøret hit opp her. Ja. Og så sier hun at det er kjønt. Og dreier det hardt i. Det var lenge sørre nå. Ja, men det vil jeg komme igjen der likevel. Hvis jeg sier det at det var i harde tiden å reie i... Det er ikke sånn nå, mener du? Ja, nå kan ikke vi vite hvordan det er nå. Nei. Det kan hende å bli verre med, det er ikke godt å si. Det er ikke noen som vet. Det er nok så trist ut at det er over hele verden vil svelte. Ja. Og vi skal være det beste landet i verden. Og håndta her ordner det seg slik at det alt skal være stekende rød. I stedet for at vi kunne ha det så godt som guldeperle. Ja. Og det kommer til det styrende landet, forstår du det? Ja, det er det. Ja, vi skulle, når vi har sånn kilde med olja, vi skulle leve noen rimelig, ikke bare på din måte her. Jeg har ikke trengt det 2-3 og arbeidsløse, og det kommer til det hedningene som styrer landet. Det forstår ikke egentlig det, hva det er. Du skjønner det når du skal til med 2-3 kroner minutter når du legger noe. Ja. Alvorlig greier, det er far. Men det er noe som styrer godt, altså, styrer ikke det der da? Ja, men du skjønner en ting, og det er... Det hjelper ikke om du forstår når du har mange mot deg, forstår du det? Nei. Så ikke forstår.
det är klart det. Kanske taljen om den kom. Men högst mängder tar det. Det förstår du inte. Du tar på det praktiska teori för ska jul gå. Ja, det är klart. Det må du ha. Ja, ja. Och det är det så sikt då. Vad trängde vi om försvaret? Vad trängde vi om alla flygplatserna? Om alla vägarna för jävla svinhundarna? Kan du säga så ska ha väg lika från Linnesnäs och norröver hela vägen? Kan? Nej, det kan du säga. Hä? Nej, jag ska vara lite enig med dig. Ja, du ska inte vänta. Du är enig med mig. Ja. Du är en ungdom. Du är, men jag har gått genom livet. Ja, det, du har gått livet i skolan. Ja, men likväl så delar det på två likväl. Ja, väl. Ja, det delar det på två. Det är bara en ting som är att jag ska inte tänka på den när den är gammal. Men jag ska tänka på hur det egentligen vill gå att det är julgård. Ja, det är klart det. Och jag håller på att satsa på väg för svart en svängande bara bråka pengar istället för att ordna sig slik att det är du. Nej, sånt är heller inte med. Och det kommer det. Det är kona med oss, nu ska vi hem och ha middag. Ja, ja, nu har jag jobbat idag. Ja, jag har jobbat idag och tjänat pengar. Ja, ja. Jag har gått bara och slya mig. Nej, men du har jobbat med. Ja, det är med, jo. Men jag är fri på lördagarna. Så... Du, vad är du heller nu? Karin är hemma på Värte då, på Meria. Och det är på Meria? Ja. Ja, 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 men det är då fina grejer den och det arbetar bägge två. Ja då, vi är nött till det, vet du. Du jag är nött. Det är så dyrt idag, vet du. Jag är nött, men vi ser en plöck i det här så. Ha? Ja, för exempel inte då, har han var beredd? Ja, men då har inte varit så spräckt. Du säger att det är gott när det är tog. Ja, det har vi. Men det är grejt. Ja, ja, du må ha en god helg. I liksom, du.